Dette er Freya. Hun er grunnen til at vi måtte bytte til en IX3. Hun er vel kanskje verdens dyreste valp, siden vi måtte bytte fra I3 til IX3. Det er veldig god komfort, gode seter, gode kjøre. Ja, jeg synes den er helt topp. Vi valgte IX3 for vi ville ha en helelektrisk bil, og vi trengte størrelsen på grunn av hundene. Mannen ville ha hengerfeste, og det er vår syvende BMW.